55,5, Lise. Ja. Kan gjerne prøve å stå på gummiskiva, at du ikke går enda bredere nå. Kom igjen. Nå holder du å ha ærene på innsida, eller? Kom igjen. Flott. Det er good. Det går bra. Det er nydelig med 53 kilo i resultatet her. 55,5, Hilde. Bra ut. Kiki? Jo. Klemmer skikkelig og aktiverer biceps. Dra det ned med armene. Dra det ned til. Og stramme og holde. Ja! Da bytter vi håndtak og går tilbake til... Da blir det vel 25 kilo skive, da. Kan vi få 2,5 kilo økning nå? Vil du ha 2,5 kilos økning? Det er sikkert mulig. Tar vi på den der og 2,5 i stedet for. Da blir det 66,5. Carl? Carl går på 66,5. Ja. Thomas? Ja, takk. Kom igjen nå. Kom igjen. Ja da. Martin? Hva har skjedd? Vent litt. Den er veldig... Sånn, ja. Vi må gjøre en liten sånn luring. Det var litt rart. Hva som har skjedd her da? Den har... Ja, men den har... Sånn da. Ja, det syns... Ja. Hvis alle hadde jublet nå, så hadde de bare notert det godkjent. Kom igjen, Martin. Kom igjen. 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 Autogarn! Jeg gir deg! Stopp! Enig. Stående på 64, det er bra det. Da er det så meget som Isak, hvis du vil. 66,5. Kom igjen nå. Kom igjen, Isak. For ordføreren, kom igjen. Klem til! Kom igjen. Kom igjen! Hopp, hopp, hopp! Skal ha med armene. Kom igjen. Alt du kan. Kom igjen. Bra jobba. Thomas Larsen. Ja, det er min tur. Leif Bernhard. Nei. Preben. Ja. 66,5. Og det ender med nesten alle løft der også. Vi må også prøve det her, Thomas, etterpå. Ja, det er Preben. Øyvind? Nei. Jørgen? Nei. Nei. Vi må bare sjekke hvor ille det her er. NM i kommentarfelt. NM i løftet kald. Vi måtte bare... Det hadde ikke vært godkjent. Nei, det var alt for framarbeid. Du fikk ikke nedsignal, det var ikke... Skal vi se. Da bytter vi til småhåndtaket. Og legger på til 58.
Bytte 15 kilo. Bytte 20 med 15. Da er det Hilde begynt på 58. Det som jeg kan. Begynt på 58. Ja, jeg gjorde jo det. Nydelig, like måten du setter grepet på. Lett, flott. 78, Kiki. Klemme, biceps. Biceps. Ja. Nei, men... Hva kan du mumle om? Nei, det er greit. Nå er vi på rød skive, vel? Nå er vi på 70 kilo, er vi ikke det? Så 65, 69 er vi på. Er vi ikke det? 69, ja. 69. Ja. Carl? Står på 69. Ja. Thomas? Kom igjen. Ja. Nei. Nei. Nå er det mist, så vi går ikke. Jeg prøver en gang til. Ja, ja. Bare sette skoene her du kan. Nå skal jeg si godkjent så raskt vi kan. Kom igjen nå. Opp. Ja. Bra. Yes. Takk. Nei, det var du som gjorde det, så det er greit det. Da er vi faktisk på Thomas Larsen. Åja, er det? Du vil inn? Er du her? 69 kilo Thomas Larsen, det er da 20 kilo siden sist løft. Ja. Leif Bernhard? Nei. Nei. Preben? Ja. Da passerer du Angevik i totalt antall løftet kilo i dag. Ja da. Gustavsen? 69 nå. 69 nå? Ja. Det er 10 kilo siden ditt forrige løft. Du har løftet hver 10. kilo, du faktisk. Ja. Ja da. Åen? Ja, Åen går inn på 69. Jep. Da bytter vi tilbake til dammehåndtaket. Og går til 60,5. Ja, modelig. 60,5, Kiki. Setter skikkelig. Og biceps. Kom igjen. Klemmer hardt. Ja! Ja! Hun kniser etter. Ja, takk. Herregud, du er en lifesaver.
Da går vi til 71,5 blir det vel da. Har du rent ut hvor mange kilo Lasse har løftet da? Jeg skal ha fått å si hvem som har løftet mest kilo i dag. Hvis ikke det 71,5? 60, 65, 67,5 pluss 4, 71,5 igjen. Carl, skal du på den? Du vil være norsk rekord i 90-kilosklassen. Om jeg glemte deg, Carl! Ja da! Det er første som setter den nye rekorden, så får du den nye rekorden. Da det Thomas. Du opererer ikke med delte rekorder. Det som i annen idrett, første som gjør det, får det. Ja da! Det bra. Da det Thomas Larsen. Nei, Leif Bernhard. Ja. 71,5. Thomas har gitt seg. Kom igjen, Leif. Kom igjen. Vent her. Ja, mye. Han måtte late som det var tungt. Preben. 71,5. Det var en lureløft. Ja. Nei, da må du ta den en gang til. Ta en par sekunder pause. Var i for sein med godkjent signalet der? Var det de som ødela det for den? Nei. Nei? Ok. Du må bare si fra hvis de gjør noen sånne... Kom igjen. Klemme hardt. Kom igjen. Ja, da! Gustavsen? Nei. Åhen? Nei. Da går vi tilbake til damehåndtaket. 63 kilo. Hva blir det da? Gul og 5? Eller blir det blå da? Det blir 20 kilo. Ja, det blir blå, ja. Det saftige vekter på dere damer her. Jeg tror vi er ganske bra. Ja, hvis du får til deg en tip, så har du hevet Norgesrekorden i din klasse med 20 kilo. Hilde har fortsatt 7 kilo igjen til Norgesrekorden i åpen klasse. Men det kan gå i dag? Nei. Nei? Ok. Skikkelig tur. Det kan gå. Det ser veldig effektivt ut på det. Det er bedre å snakke selvfølgelig. Ja, mye bedre, ja. Ja, men det er ikke det sørlendingen alltid gjør da? Jeg gjør ikke, ja. Kom igjen, det gjør du. Jo, det gjør du. Kom igjen, Hilde. Kom igjen. Sett opp. Ja da. Fint. Det er kapsen som gjør det. Garantert, ja. Åh, fucking god. Hun er ganske slitsom. Jeg ser deg litt slitsom. Arva? Ja? De bønnene må du må banke i bønnekonteineren. Sånn, ja. Klem hardt. Kom igjen, Kiki. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen, klem hardt. Klem på. Biceps. La den være. Da de ikke lenger delt. Skal vi se. Bytter vi til herrehåndtak, og... Så, vi kan jo gjøre noe annet enn legge på blå nå da. Vi skal til 74 kilo, ja. Så da blir det... Vi skal ha 70 på. Det er en 10'er på nå da. Da blir det 74. Skal vi se, Carl? 74 kilo er lastet. Med en knusing av Norges rekord. Kom igjen. Ja da! Bra.
Kjellvik, hvor gammel du? 63. Ok, ja, da slår du jo da mastersklassen din med 13 år og 74 kilo. Kom igjen! Kom igjen, Thomas. Glem det! Nei, det ikke sjans. Vi står nesten 71,5. Den andre, Thomas? Nei. Sødal? Leif Bernhard? Nei, da får du ikke løftet. Preben? Ja. Preben Solheim, The Neverending Story. Kom igjen. Det er helt i orden. 71,5 er et lettfullt resultat. Skal vi sjau. Gustavsen? Nei. Åhen? Nei. Da legger vi på til 76,5. Hæ? Bare legg på 2,5 kilos. Unnskyld. Kan jeg være med videre? Selvfølgelig, du kan være med videre. Skal vi gå, skal du ha lyst til å gå på norsk rekord på 71 da? Nei. Nei, unnskyld. 65,5? Jeg går opp 2,5. Ja, går opp 2,5, det blir til 65,5. Der blir det verdier, ja. Og som jeg nevnte tidligere, det er da for å få større avstand mellom se og kikke til andre øvelser. Poengmessig. Poengmessig. Ja! Da kan vi gå til... skal vi se... Carl har da vunnet minus 90 allerede, men kan gå opp, skal vi se, da er vi på 76,5 kilo, blir vi ikke det? 76,5, ja, blir ikke det?